Halla. I dag så skal vi fiske på isen. Her er broren min, Iver. Vi skal faktisk fiske etter rødhai. Vi skal spise boller. Kutt. Kutt, kutt, kutt. Velkommen til det der makrellbukett. Hæ? Makrellbukett. Oi, jeg fant den. Masse makrell. Den er mykest, den er mykest da. Oi! Her var det en... Oi! Hva er det? Det er en kuttling! Ja. Er det en svartkuttling? Det er en svartkuttling. Wow! Kult! De på så dypt. Ja. Og så en sånn... Og så en flyndre. Ja. Sandflyndre. Mhm. Åpne munnen. Sånn, ja. Flott. Å nei. Ikke du... Gi en litt sånn livredning. Kom igjen, ned. Jeg tror jeg døde, dessverre. Denne knuten kan faktisk knurre. Knurr. Ja. En liten og en stor. Den var kjempe... Den har spist to gulten her. Bra størrelse. Fikk ut den ene, men... Oi, den satt. Hva var minstemålet igjen da? 23. 23, ja. Det er minstemålet. Ligg stille. 22,5. Har du noe? Ja, det er noe på. Jeg vet ikke hva det er, men... Hva tror du at man kan få på den jeg stangen? Jeg håper det er en rødhai, da. Men hva kan man få egentlig på den stangen? Nei, det er jo store kroker på den her, da. Ja, så det er hai og skapen. Se hva det er, da. Sikkert bare en flyndre, sånn som jeg har fått hele tiden. Der var det! Der var det! Der var det! Wow! Den var jo kjempe! Den er de, se på den fine her! Se på den her, så kan jeg holde den! Åh, så fin! En haj! Det er en ekte haj! Den var ganske tynn!
Hold den ordentlig, da. Wow. Fikk den. Å, stakar. Stakar. Å, se på deg da. Nå skal vi ta den bort på målebåndet og se hvor lang den er. Ja, ja. Jeg bærer. Begge bærer. Jeg stakar, lille haj. Legg den ned fort, fort, fort. Å, han ikke søt, da. Knage, lille røde haj. Ja, det er 60. 60 er den. 60. Se her. Nå skal røde haj dra. Ok, litt minutter. Ja, ha det. Ha det. Kult. Svær røde haj. Det var gøy, da. Ja, det var veldig gøy. Pappa, jeg må få skapa det. Se her. Her har vi en sandflyndre. Den har sånn rart ansikt. Sånn at ansiktet er litt, altså at øynene liksom er litt sånn skjeve. Jeg vet ikke helt hvorfor. Det var nok et eller annet i utviklingen. Så er gjeldene liksom der, sånn at det ser ut som at det er en sideveis fisk. Og den er flat. Oi. Hva er det jeg har nå? Oi, herregud! Det her er bare tomt, det. Og den har bare lyst til å dra ned. Den må sjekke ramene. Greit. Den er tung. Kult, spennende. Det er drittungt. Kom opp, da. Tid å stå opp. Sitte godt, da. Ta det. Nå er den oppe. Det er en rød haj. Nei, det er kroken. Det er derfor den er så sterk. Oi, er den i munnen? Se hva jeg har fått, folkens. Vi får den ikke opp. Her, en rødhaj. Ja, ny rekord. Se på den her, da. Grattis. Oi, stakk og lille mann. Er det samme som jeg fikk, eller? Ja, det samme. Oi, ja, det ser sånn ut. Stakk og lille gutten. Stakk og... Nei, denne er litt mindre. For jeg ser det på munnen. Nå har begge dere fått stor haj, ikke jeg. Ja, men det kommer. Det går bra. Ok, jeg gidder å hjelpe meg litt med kroken. Kjempesterk! Er den lenger? Vent litt. Forsiktig. Ja. Den er litt kortere. 59,5. Ja, det er nesten 60. Det er vel ikke samme? Nei, det er ikke samme. Søte her. Babyen min. Baby. Ok! Hei, far. Skikkelig fin rødhaj. Tape litt nye agn neste gang du er oppe.
to sandpundre. Utrolig mye av det her, altså jeg rekker jo ikke å komme ned en gang før de... Ikke bry deg om den fisken som ligger ute. Oi, oi. Her er det noe stort. Nå kommer han. Makrell! Ja, det er makrell! Det er hvertfall fisk, da. Ikke den beste, men... Den er den raske fisken. Se, den er helt borte med en gang. Oi, oi, oi. Det lapper ikke sør inn i, ja. Å, vissing. Stor vissing, da. Ja. Oi. Klussa seg inn i. Skikkelig kluss. Ja, masse kroker. Ja. Som har klussa seg sammen. Men det sånn som skjer. Ja. Hurra! Ja! Hurra! Det går bra. To flyndrer! Sandflyndrer! Pappa, jeg tror jeg fikk en rødspette! Nei, det er sandflyndre. Ser du at den er sånn bue der? Ivi har noe kjempesvært. Ivi, er du helt sikker på at det er noe på? Ja. Ivi har noe svært. Shit, ass. Det er tungt. Nå er det. Wow! Den er jo en kilo! Ja! Shit! Den er 72 centimeter! Åh, ja! La oss se til kroppa! 1270 gram! Hvor lundret? Helt dyr! Jeg har ikke lyst til å beholde den.
Skal vi stjele litt boller? Nei. Fra pappa? Nei. Jo. Pa. Vi skal det. Ja, vi fortjener det. Han fyren her, han har fått en stor hai. Stor, veldig stor hai. Ja, ja, altså fått hai da. Men vi fortjener det. Det var vist en litt flat trykt bolle. Det funker. Okay. Kolade. Det var godt. Det var min å fisk. Jeg er bare makrel. Det går bra. Han har aldri vært sikker. Kan det være lysing, kanskje? Jeg må bare ta det med det. Fortet, da. Ikke mye bjella i hullet, da. Nei, da. Skal jeg ta den ut? Gjerne. Nei, ikke, for den sitter fast. Nei! Jeg mistet bjella! Ja, nå er det litt våt. Det går bra! Er det tungt? Ja. Fortsatt på, da. Nei, det var en... Litt. Hos! Giga hilser! To giga svære hilser! Kom, pappa! Den er veldig pæl! Det er to hilser! Sjekk den flekken! Så den er en flekk? Ja. Da vet vi at det er en hyse. Her er den. Iver ikke! Hvor mange arter har vi fått i dag, da? Ok. Da fikk jeg en sandflyndre. Og en svartkutling. Det er to. Knur. Knur er tre. Knur. Sypike. Fire. Hvitting. Fem. Hysa. Seks. Rødhai. Syv. Tagmakrell. Åtte. Makrell. Ni. Ni arter i dag. Det er bra. Ikke så veldig mange, men vi har fått... Det er mange. Ja, det er mange, men vi har i hvert fall fått mange bra. Ja. Hvem flere er det vi kan få her, da? Vi kan få strømsil, rødknur, strømsil, sild, pigghå, ja. Pigglatthai, hvitflekka glatthai, men han, og pan, klosgate, pigskate. Det har vi sagt. Gråhai også. Gråhai. Ja. Så kan få 7 arter til. Vi har fortsatt flere arter igjen å fiske. Ja. Skal jeg ta av bjella? Kanskje en liten gråhai? Svær. Dette her er ikke bare en liten gråhai. Spennende. Det er jo grøhai, da. Eller... Jeg vet ikke. Det må være. Jeg elsker en skate. Har du prøvd? Bare å se hva det var.
Ja. Som var der nede i dypet og krummet seg rundt som en ål. Eller flat som en... Med svære vinger som en måke. Sånn som en skate. Eller en rød hai. Bra. Den er tung. Det føles like tung. Rolig. Jeg bare holder halen. Dette går ikke. Åpne opp munnen. Papp, papp. Oi. Men litt hodet inn. Ja. Jeg kan hjelpe å holde. Det er samme som Milo. Det er 59. Er det 59 nå? Den er 59. Det er 59 den. Nei, den er sikkert sammen. Nei, jeg holder finnene foran. Du holder halen. Skal du ned, ikke opp. Seriøst. Ok, vi gjør sånn. Her, nå svømmer den. Rødhai? Nei, tror du det? Nei. For liten, da. Den er for liten. Okay. Det hadde vært sykt om det skulle være enda en. Jeg fikk tre rødhaier. Det er faktisk at det var en hai. Det er en hai, ja. Det er en rødhai. 50 rødhai! Utrolig! Takk for 50. Og Iver fikk min igjen. Oi, den her er over. Men litt. Nei, den har ikke helt takket snuta helt fremme, Iver. Sykt for sykene, da. Ikke så hørt, ikke så hard. Den er lenger enn 60. Nei. 62 er den, så det er en ny etnisk individ. Hæ? Men de er jo så jevne. Nei, ikke fått tørre. Det er 59, 60 og 62. Skal du slippe mot da? Oi! Og jeg er på 70. Nei. Er det... Ja, jeg er Runa Rødhai. Eller i hvert fall for i dag. Jeg tror jeg får noen flere rødhaier i dag. Hvor mange har du fått i livet ditt da? 4. Hvor mange har du fått? 10? 30-40. Oi. Skal du få ut kroken, eller? Det var bra sveis. Ja. Hold nok, skal jeg ta bildet. Du må måle og veie og greier opp. Ja. Nei, det er ikke noe bra. Den var ganske tjukk. Ja, jeg tror den kan veie litt, ja, den der. Ja, den er nok rundt en kilo, tenker jeg. Den er jo ikke så stor Iver sin i sted. Nesten like stor. Iver fikk en på 72 her i sted. Ja, det er jo en kjempehai. Ja. 62. Hvis jeg tar bildet av den sånn kjapt, så ser du det. Sånn. Ja, vi ser hvordan det kommer ned, da. Her var det jo litt svært her, da. De er så fine, da. Det er kjempeunnet. Det er ikke nøye, eller? Jo, da har vi det. Å, nå kommer den. Nå kan jeg se den til meg. Kult. Oh! Å,
Oi, det var en stor tur, ja. Ja, det jo sånn rått. Ja, hva skjønner den? Nei, nei, den her fortsatt. Ja, desimentert. Nå skjønner den under uka. Ja, den tror jeg får sånn. Men vi har jo hatt en ganske bra dag, har vi ikke det? Mhm. Ja. Hvor mange rødhaier har vi fått, da? Fem. Ja. Seks. Fem. Nei. Går ut av, jo, ut av delingen? Fem, ja. Og så fikk Emrik en akkurat lå her rett der borte. Ja. Mm. Kult. Da må vi si oss fornøyd, tenker jeg. Og så pakker vi sammen og beveger oss innover. Ja.